Derfor var det også viktig å få med dette med, med Martins og supportkulturen. At, at Lillestrøm er Lillestrøm. Da. Ja. Både dette med at det er familier og, og Martins og supportkulturen. Jeg var sur jeg jo altså, men han var enda sur. Var ikke det du var kjent for? Rød kort og sinne og... Ja, det er litt, litt overdrivet. Men, ja, er det det? Ja, det er litt overdrivet. Jeg fikk en del kort da, men hvis du lurte meg en gang, så ble jeg forbannet på deg da. Hva er det du med til jul? Tenkt så veldig mye på det. Altså, ja, ikke sant, det, ting blir jo satt veldig perspektiv på det også. Så altså, klart med året så slutter man å ønske seg ting. Selv om man ønsker seg noe, så... Nei, jeg vet ikke, egentlig så må det jo være at unga har det bra, da. Ja. Det er jo ikke så lenge siden man egentlig kanskje var sånn... Kommer Lukas til å oppleve jul? Denne tanken har jo streifet meg, men den er jo borte nå. Så bra. Hadde du spurt meg for 4-5 måneder siden, så er det kanskje det jeg hadde sagt.